Sånn, da begynner vi. Hei og velkommen til forelesning 12 i INF-1080. Hyggelig å se så mange av dere. Ok, så nå er vi straks halvveis i kurset. Dette her er forelesning 12, og det betyr at det er omtrent 12 forelesninger igjen og 12 kapitler igjen i boken. Når vi er ferdige med det som vi snakker om nå, så har vi lært å definere mengder induktivt. Vi har lært om rekursive funksjoner. Vi har lært om matematisk induksjon, og vi har nå lært, vi skal lære i dag om strukturell induksjon. Og disse fire kapitlene henger som sagt veldig nøye sammen, så jeg håper at de må dere også lese veldig nøye sammen. Og igjen, jeg sier det, det er ingen måte å lære dette på uten å faktisk gjøre det, så dere kommer ikke til å klare dette hvis ikke dere setter dere ned og gjør dette for hånd. Ordentlig. Det er da man skjønner det. Jeg tror for veldig mange så går det opp et lys når man faktisk setter seg ned og gjør det. Så jeg kan ikke få sagt det mange ganger nok. Det er bare å gjøre det. Det er som å spille tuba eller piano eller å sykle. Du lærer deg ikke det uten å faktisk ta i tubaen, sette deg på sykkelen eller trykke på tangentene på piano. Det er ikke sånn vi lærer å spille piano, bare ved å lese. Må gjøre. Masse gjøre. Hele tiden. Hver dag. 7 timer. Fint. Da skal vi snakke om Hanois tårn. Og det er en del av dette kapitlet som handler om induksjonsbevis. Men jeg tror Hanois tårn er litt gøyalt å kjenne til uansett, for det har en flott historie, og det er et interessant spill. Og så skal vi snakke litt om hva det har å gjøre med matematisk induksjon, selvsagt. Jeg skal gjøre dette litt annerledes enn i boka, for boka kan dere tross alt lese selv, så jeg skal prøve å fortelle denne historien på en litt annen måte, og kanskje litt mer overfladisk, med vekt på å bygge intuisjoner. Men alt står skrevet ut veldig presist i boken. Så hvis dere lurer på noe, så er det der dere finner svar. Så, Hanois tårn. Hvor mange av dere kjenner til Hanois tårn? Kan dere rekke opp en hånd? Det er veldig vanskelig å se. Hvor mange av dere rist på hodet, dere som ikke har hørt om Hanois tårn? Nettopp. Så det er ganske mange som ikke har hørt om det også, men de fleste her, kanskje 3/4, har hørt om og spilt Hanois tårn. Og dette er et spill som ble funnet på slutten av 1800-tallet, som en del av sånn rekreasjonell matematikk. Så det er 3 pinner, og så er det noen skiver. Og reglene er sånn at du kan ikke legge en skive oppå en annen hvis den er større. Du har kun lov til å legge en skive oppå en annen hvis den er mindre i størrelse. Og alle har forskjellig størrelse, og sånn som det er nå på skjermen der, så er det lov. Og vi skal nå flytte alle over til en annen pinne, og vi må flytte en og en. Det er reglene. Da flytter vi den da, over dit, og oppe til høyre så er det nå en teller som viser hvor mange trekk jeg har brukt. Og så flytter vi den blå over til den andre siden, altså den store, og så flytter vi den grønne oppå der. Og så klarte vi å flytte alle 3 over fra den ene pinnen til den tredje, og det tok oss 3 trekk å gjøre det. Fint. Da sjekker vi hvor mange trekk det tar for 3 skiver. Så nå er det 3 skiver på pinnen til venstre, og alle de skal over til den høyre pinnen. Og nå vet vi allerede at det tar 3 trekk å flytte alle dit. Jeg trenger ikke å gjøre det på nytt, for det å flytte 2 skiver fra en pinne til en annen, det har jeg allerede gjort. Det gjorde jeg nå i sted. Det tar 3 trekk. Så da bare gjør vi de 3 trekkene på en gang, og så flytter vi den store skiven over dit, og så vet vi det, at det tar 3 trekk å flytte de 2 over til den tredje pinnen. Og da klarte vi å flytte alle 3 skivene fra den første til den tredje pinnen på 7 trekk. Er dere enige? Så vi klarte det på 7 trekk. Flinke oss. Da må vi prøve igjen. Og denne gangen med 4 skiver. Nå skal alle 4 skivene over til pinne 3. Men nå har jeg funnet ut, og det er det som er så fint, at det tar 7 trekk å flytte 3 skiver fra en pinne til en annen, ikke sant? Det gjorde vi nå på forrige side. Så det tar 7 trekk å flytte den dit. Og da kan jeg gjøre det samme trikset. Jeg kan bare flytte den store skiven over til den tredje pinnen. Da har jeg brukt 8 trekk. Og så kan jeg flytte de 3 resterende med 7 trekk. Så, hurra, jeg klarte det på 15 trekk denne gangen. Så dette viser at jeg klarer å flytte alle over på 15 trekk. Og så lurer jeg på, hva er det minste antallet trekk som trengs for å flytte alle over til en annen pinne? Det er et litt annet spørsmål, fordi det jeg nå har bevist, og vist faktisk, er at jeg klarer å gjøre det
på 15 trekk. I tilfelle med 4 skiver. Jeg klarer faktisk å flytte de over med 15 trekk. Spørsmålet hva det minste antallet trekk som trengs for å flytte alle over? Kunne det på en eller annen merkelig måte tenkes at jeg kunne klare det på litt færre trekk? Kanskje 14? Så spørsmålet hva det minste antallet trekk som trengs for å flytte de over fra en pinne til en annen? Og det igjen, jeg bare repeterer det, det litt annet enn å si faktisk at jeg klarer det på 15 trekk. Fordi jeg nå har bevist på en veldig direkte og konkret måte at jeg faktisk klarer å flytte alle over på 15 trekk. Men det matematiske spørsmålet jeg interessert i nå hva det minste antallet trekk som trengs for å faktisk gjøre det? Og for å argumentere for at det også 15 i dette tilfellet, så må vi inn med et ekstra argument. Og det ekstra argumentet, det følgende. Hvis vi nå går tilbake og ser på hvor var det vi begynte, så det faktisk sånn at for å få den største skiven fra en pinne til en tredje, så må alle de andre skivene være flyttet. Ikke sant? Det går ikke an å få den største skiven over på en annen pinne, med mindre alle tre på den pinne nummer to. For hvis de litt sånn fordelt ved siden av hverandre, så vil den store skiven ligge opp på noen andre. Så jeg må faktisk rydde alle bort helt, og så kan jeg flytte den over, og så må jeg bruke så få trekk jeg klarer på å få den på plass. Og derfor så blir det minste antallet trekk som faktisk trengs for å gjøre dette, også 15. Så det jeg argumenterer for nå, indirekte, at for å flytte alle over, så virker det som om du må gjøre det du gjorde i foregående steg, og i dette tilfellet så tok det 7 trekk, og så trenger du ett ekstra trekk, og så trenger du de 7 på nytt. Så det virker som om dette blir 2 ganger det foregående tallet, 2 ganger 7, sånn som her, pluss 1. Og vi ser at det også stemte i stad, fordi i stad så hadde vi først 3 trekk. Og så flyttet vi 1, og så flyttet vi 3 trekk til, og så ble det 7. Og nå gjorde vi 7 pluss 7 pluss 1, da fikk vi 15. Så hva tror dere nå skjer hvis jeg har 5 skiver, og skal flytte alle skivene over til pinne 3? Nå skal jeg gjøre alle stegene i detalj og telle dem opp. Først så bruker jeg 3 trekk på å flytte de dit. Og så bruker jeg 1 trekk på å flytte skiven dit, og så bruker jeg 3 trekk på å flytte de to dit. Da har jeg brukt 7 trekk. Og så bruker jeg 1 trekk på å flytte den dit. Er dere med? Og nå bruker jeg 7 trekk til for å flytte de 3 dit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og nå har jeg brukt 15 trekk, akkurat sånn som vi sa, som var 7 pluss 7 ganger 1. 7 pluss 7 pluss 1, mente jeg å si. Og nå skal jeg da flytte den ene skiven over, og da har jeg brukt 16 trekk. Og nå kommer jeg til å bruke 15 trekk til på å få alle de 4 skivene over dit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Så jeg havner på 31 trekk for å flytte alle over dit. Og 31, det kjempefint. Det jo 15 ganger 2, som 30, pluss 1, som blir 31. Og her virker det som vi har en eller annen sammenheng med noe som foregående. Og det nøyaktig det vi bruker rekursive funksjoner til å snakke om. Så nå, dette tallene. 1, 3, 7, 15, 31. Og vi vet hva de tallene De tallene 2 ganger det foregående, pluss 1. La oss bare teste at det stemmer. Hvis vi ser på 7, med 7, avhengig av hvordan man vil si det, så ser vi at 7 ganger 7 nesten 15, man plusser på 1, så får man 15. Men dere har skjønt det. Men disse tallene ligner også veldig på denne tallrekken her, 2, 4, 8, 16, 32 og så videre. Fordi hvis vi plusser 1 på alle de tallene vi har, så får vi jo disse. Og dette toordpotensene, dette 2 opphøyd i 1, 2 opphøyd i 2, 2 opphøyd i 3, 2 opphøyd i 4 og 2 opphøyd i 5. Så hvis vi generaliserer dette, så får vi at dette 2 jenter minus 1, hvor n varierer nå i dette tilfellet mellom 1 og 5. Og nå kommer dette med induksjonsbevis og matematisk induksjon. For spørsmålet hva det minste antallet trekk som trengs for å flytte alle skivene fra en pinne til en annen? Vel, nå lar vi Tn stå for det tallet. T av n representerer nå det minste antallet trekk som trengs for å flytte alle
skivene fra en pinne til en annen. Vi har nå argumentert for hva T av 1 og 2 og 3 og 4 og 5 For eksempel at T av 5 31. Nå skal vi argumentere for at... Nei, nå har vi argumentert for at denne sammenhengen holder. Så dette skal vi ikke vise. Dette nå noe vi allerede skal ta for gitt. Nemlig at det minste antallet trekk som trengs for å flytte n pluss 1 skiver, to ganger antall, det minste antallet trekk som trekks for å flytte n skiver pluss 1. Og dette egentlig bare en formalisering og en matematisk notasjon for akkurat det vi har sagt. Det ikke noe annet magisk i disse tegnene enn at det to ganger det foregående pluss 1. For eksempel 7 ganger 2 pluss 1. Da får vi 15. Eller 15 ganger 2 pluss 1. Da får vi 31. Det bare en matematisk måte å skrive det på. Og nå denne T-en av en sånn rekursiv karakter. Fordi denne T-en sier jo nå at, vet du hva, hvis du skal regne ut n pluss 1, da må du regne ut T av n først, gange det med 2 pluss med 1. Da får du T av n pluss 1. Og vi ser at denne prosessen kan fortsette og fortsette og fortsette. Så vi kan regne ut hvilken n vi vil med å bruke denne om igjen, om igjen, om igjen. Fordi vi vet det at T av 0 jo 1, og T av 1 jo faktisk 1. Å flytte det minste antall trekk som trengs for å flytte alle skivene fra en pinne til en annen. Hvis det bare en skive, så trenger vi bare ett trekk. Ok, det vi nå ønsker å vise ved induksjon at denne påstanden her holder. Vi har en teori nemlig, det at T av n lik 2 jenter minus 1. Fordi vi så den sammenhengen i stad, så hvis vi tok 2 jenter minus 1, så fikk vi disse talene, 15 og 31 og sånn. Og det vi ønsker å bevise nå, at denne påstanden her, at T av n, som representerer det minste antallet trekk som trengs for å gjøre det, faktisk holder for alle naturlige tall n. Og da må vi vise to ting i et induksjonsbevis. Vi må vise basissteget, og det at påstanden holder for n lik 0. Og hvordan regner vi ut det? Vel, da må vi se hva T av 0 Og så må vi se hva 2 oppe i 0 minus 1 Så hva blir det? Hva T av 0 egentlig? Det minste antallet trekk som trengs for å flytte 0 skiver fra en pinne til en annen, det høres veldig ut som 0 trekk for meg. Vi kunne begynt med 1, sånn som jeg sa, at det minste antallet trekk som trengs for å flytte 1 skive igjen. Men det går ut på 1. Så vi får her at begge disse to tallene lik 0, fordi 2 oppe i de nullte, det faktisk noe som 1, og 1 minus 1, det 0. Så begge disse to tallene blir 0. Men uansett hvordan du vender og vrir på det, så får du et greit bevis for dette basissteget. Induksjonssteget å vise at hvis påstanden holder for n, så holder den også for n pluss 1. Da må man ikke glemme hva påstanden Det må man hele tiden huske på. Så hvis vi nå antar at påstanden sant for n, hva betyr det? Jo, det at T av n lik 2 jenter minus 1. Da bare antar vi at det sant for n av n. Og dere kan godt forestille dere at n nå lik 5 eller et eller annet sånt, og bare ha det som et eksempel løpende mens dere gjør beviset. Men det viktig å merke seg at argumentasjonen må fungere for alle tall n, ikke bare tall 5. Man kan godt ha et konkret tall i bakhodet, men argumentasjonen må holde uansett hva som står der. Vi kaller dette for induksjonshypotesen. Det en antagelse som vi bruker for å komme videre, og nå skal vi vise at påstanden holder for n pluss 1. Så fra denne må vi da vise at T av n pluss 1, som representerer det minste antall trekk for å flytte n pluss 1 skiver fra en pinne til en annen, lik 2 oppi n pluss 1 minus 1. Og det som står der bare påstanden hvor jeg har satt inn n pluss 1 for n. Så det der en påstand om tallet n pluss 1. Og det vi gjør da å regne. Vi ser hva det T av n pluss 1 og vi har nå allerede argumentert for at det må være to ganget med T av n pluss 1. Så, og dette kan vi også se på som hvordan T-en definert, og hva vi har funnet ut av den, så vi kan godt si at dette per definisjon av T. Og så har vi en induksjons
hypotese der oppe som står I blått, og det at t av n lik 2 jenter minus 1, og det betyr at vi kan bytte ut det som nå står der, t av n, med det uttrykket, 2 jenter minus 1, og dette her som står her nå, det nøyaktig det som står på linjen over, men jeg har byttet ut det ene I blått med det andre I blått. Og dette da å bruke induksjonshypotesen, og det det vi gjør her. Vi bruker det vi har antatt, og så bytter vi ut noe likt med noe likt. Og herfra ut så det bare regning, og da må man regne seg frem til at dette uttrykket blir 2 opphøyd I n pluss 1 minus 1, som dette som står her. Det målet vårt, og når man gjør et induksjonsbevis, så må man aldri glemme hva som målet. Man kan ikke bare sitte og regne på måfå, man må vite hvor man skal. Man må vite hvor man begynner, og hvor man skal. I dette tilfellet så begynner vi med t av n pluss 1, og så regner vi, nå har vi regnet I 2 steg, nå skal vi regne litt mer, og det vi skal frem til målet, og det dette her. Og da ganger jeg inn den toeren I det uttrykket som står der, og nå må man kunne litt regneregler, men det jeg gjør her å gange 2 med 2 I jente, da får jeg 2 opphøyd I 1 pluss 1, og så ganger jeg toeren med minus 1, eller 1, og da får jeg 2. Og så lar jeg pluss 1 bare stå. Og dette får jeg da ved multiplikasjon, eller gange. Og nå skal jeg bare bruke litt pluss og minus, for her står det minus 2 pluss 1, og hvis jeg slår sammen minus 2 og pluss 1, så får jeg minus 1. Så dette ved addisjon. Og nå jeg ferdig, for nå har jeg vist at jeg kan regne meg fra t av n pluss 1 til det som står der, og det det jeg ville vise. Så det vi nå har vist induksjonssteget, som at hvis påstanden holder for n, så holder den også for n pluss 1. Uansett hva jeg setter inn for n, så har jeg nå vist at hvis påstanden holder for n, så holder den også for n pluss 1. Og dermed kan jeg si, ved matematisk induksjon følger det at påstanden sann for alle naturlige tall. Det noen spørsmål til dette? Dette her, nå beviset ferdig. Dette var et bevis ved matematisk induksjon. Det beviste, det var at påstanden sann for alle naturlige tall. Hva påstanden? Jo, det var at t av n lik 2 jente minus 1. For absolutt alle n. Gjorde jeg 2 steg, jeg viste basissteget. Det var at påstanden var sann for 0. Og så viser jeg at hvis påstanden var sann for n, så den sann for n, minus 1, n pluss 1, og det det som står på tavla nå. Det noen spørsmål til dette? Jeg prøver å fortelle historien om matematisk induksjon på mange forskjellige måter, men jeg vet at dette her trenger trening. Og det faktisk sånn at det går ikke an å sitte og høre på dette. Man må gjøre det selv, og det da man oppdager hva man ikke forstår. Igjen, dette som å sykle og spille piano. Så jeg tror ikke jeg kan si så mye mer jeg, på akkurat dette tidspunktet her, med mindre dere uttrykker at det noe her som veldig uklart, som jeg kan gjøre klarere. Det verdt å merke seg at hvis vi tar 64 skiver, og det ikke så fryktelig mange 64 skiver, kan jeg faktisk ha som fysisk stabel her. Hvis vi skal flytte alle de skivene fra en pinne til en annen, så tar det så mange steg. Og det tallet ser ganske harmløst ut. Det 18 trillioner, og så videre. Men det faktisk sånn at hvis du bruker en skive, hvis du flytter en skive per sekund, da vil det ta deg omtrent 600 milliarder år før du blir ferdig. Så dette tallet ser veldig harmløst ut, men store tall kan vi beskrive og representere igjen dette med representasjon på en veldig kompakt og enkel måte. Du skal ikke bruke veldig mange symboler før du har et symbol som representerer et tall som hinsides mye større enn antall atomer I det kjente universet. Vi bruker 3-4 tegn på å gjøre det. Dette gjør at matematikere ofte blir litt sånn, hva skal jeg si, man får litt hybris, eller man tror at man har kontroll på verden. Men igjen så dette noe av det magiske og fine med matematikk, da, at vi faktisk kan vi kan representere så store tall på en veldig kompakt måte. Jeg skal nevne en ting til, at hvis du har 4 pinner, og skal flytte alle skivene fra en pinne til en annen, så det faktisk ingen som vet hva det minste antallet trekk for å gjøre det Det et åpent problem. Så enkelt det å lage et problem som den matematiske standen I dag ikke klarer å løse.
så det ingen som vet. Så kanskje dere løser det på en eller annen måte, på et eller annet tidspunkt, men det begynner her da. Dere må først lære induksjonsbevis. Litt om begrunnelser og sterk induksjon, som avslutningen av dette kapitlet. Så hvorfor funker egentlig matematisk induksjon? Og noen vil jo kanskje da si, du bruker et prinsipp her, hvorfor holder det? Kan det ikke være sånn at dette usant? Jeg tror ikke noe på deg, etc. Vel, et svar, et enkelt svar på dette at vi antar at det funker. Så der har du den. Vi bare antar det, og så ser vi hvor de leder den, og det går bra da. Så de leder ikke galt av sted. Når det sagt, så det ganske vanlig å ta med aksiomer for matematisk induksjon, for å gjøre denne antakelsen precis. Så det faktisk ikke sånn at vi bare sier at det sant. Vi tar med ofte aksiomer for matematisk induksjon, og det en måte å presisere bare at vi antar det på. Så det noen som sier, men kan du ikke bevise det da, at matematisk induksjon faktisk sant? At hvis du har dette og dette og dette, så følger dette og dette og dette, og at dette et gyldig matematisk prinsipp? Vel, vi kunne ha bevist at matematisk induksjon et gyldig prinsipp. Men i den prosessen så ville vi ha antatt og tatt i bruk et annet prinsipp som var tilsvarende sterkt. Altså vi ville sannsynligvis ha brukt et eller annet aksiom, en eller annen metode for å bevise det, som var nesten akkurat det du skulle bevise. Men nå vi inne på et område som langt utenfor pensum, men jeg nevner det fordi mange nysgjerrige på det, og det går an å begrunne matematisk induksjon på en precis måte. Det vi skal gjøre å lære håndverket matematisk induksjon, og ikke grave oss ned i dybden og i fundamentet. Vi skal bruke det, vi skal kunne bruke det på en måte for å bevise at en påstand sann for alle tall. Og da beviser vi at påstanden sann for null, og så beviser vi at hvis den sann for et eller annet tall, så det også sant for det neste tallet, og så konkluderer vi med matematisk induksjon om at påstanden må være sann for absolutt alle tall. Og det også noe som heter sterk og komplett induksjon, og det har jeg ikke brukt noe tid på, men i noen mattekurs og noen kontekster så bruker man tid på det, og så definerer man det for at man skal ha hørt begrepet. Vi har ikke diskutert det, på engelsk heter det strong eller complete induction. Det betyr at i induksjonssteget så antar vi at påstanden holder for alle naturlige tall mindre eller lik n, ikke bare n. Og fra det så viser vi at påstanden holder også for n pluss 1. Det en litt sånn subtil forskjell mellom å anta at påstanden holder for n, og så skal du vise at den holder for n pluss 1, og det å anta at den holder for alle tall som n eller mindre, og så fra det vise at den sann for n pluss 1. Men hvis vi tenker litt etter, hvis dette induksjonsprinsippet har fungert, så vet vi det at den sann for absolutt alle, fordi den var jo sann for 0 og 1 og 2 og 3 og 4 opp til n. Så dette ekvivalent med det vi har sett, men det kan være praktisk å kunne referere til alle de foregående påstandene, og ikke bare den forrige. Og i noen kontekster så trenger vi det. Og når man trenger det, så sier man gjerne et eller annet om sterk eller komplett induksjon. Men dette trenger dere egentlig ikke å henge dere så fryktelig opp i. Det som det viktige, det å lære matematisk induksjon, sånn som vi har sett det. Da vi ferdige med kapittel 11. Det noen spørsmål til det? Nå har vi tatt matematisk induksjon, og jeg har sagt det jeg vil si om det. Hvis det ikke noen spørsmål til dette prinsippet, eller til noen av disse teknikkene, så går vi videre da til strukturell induksjon, som kapittel 12. Som det samme, men mye mer generelt. Det ikke nøyaktig det samme, det mer generelt. Sånn, ingen spørsmål? Nei? Ok, jeg vet at dette vanskelig, eller at det kan føles vanskelig. Altså, det faktisk sånn at dette ikke vanskelig. Altså, det ikke det. Altså, man tror det, fordi man ser meg stå der og prate, og så henger man ikke helt med. Men i det øyeblikket dere setter dere ned og gjør dette, så kommer dere å oppleve at dette mye enklere enn det dere tror. Ja, et spørsmål. Ja, en kommentar. Artig, jeg kan repetere det jeg klarte å få meg av det. Du sa det var en anekdote om Hanoi Storm, om at det dukker opp i et spill som heter Black and White, som handler om Gud og en munk som skal flytte et tempel. Du en gud, og så skal munken flytte noen skiver og et tempel. Ja. Hanoi Storm dukker opp mange steder, spesielt når matematikere og informatikere står på stand og skal snakke til unge mennesker om hva informatikk
Vi har også hatt med oss Hanois Tårn på sånne steder som The Gathering, og det alltid utrolig populært. Og det kommer alltid en eller annen liten deltaker, ganske ung, som ønsker å slå oss og gjøre dette raskest. Og da konkurrerer vi gjerne med fem skiver, og hvis det spillet blir kjedelig, så endrer vi på reglene. For eksempel at du må gjøre de blinde med en hånd, eller, eller at noen flere ting lov. Så det mange varianter av denne type spill. Det også ofte noe som man bruker i programmeringsøvelser. Dere kommer til å få oppgaven å programmere dette sannsynligvis på et eller annet tidspunkt. Altså programmere en algoritme som løser Hanois Tårn, og så analysere hvor mange steg den algoritmen bruker for å løse det. Nå det sånn at hvis du programmerer algoritmen perfekt, så går det ikke an å gjøre det på færre steg enn 2 opp til 1 til minus 1. Og det det vi nå har bevist da, og diskutert. Men dette står skrevet ut i stor detalj i boken, så jeg anbefaler dere å lese det, hvis dere mer nysgjerrig på det. Da vi fremme ved strukturell induksjon, og dette har jeg gledet meg til, fordi det på en måte enklere enn matematisk induksjon, fordi det mer generelt. Matematisk induksjon et spesialtilfelle av dette her. Så det vi nå skal snakke om strukturell induksjon. Så i dette kapitlet så lærer du da strukturell induksjon, og det en generalisering av matematisk induksjon som fungerer for alle induktivt definerte mengder. Og naturlig tall jo et spesialtilfelle av det. Du lærer å bruke denne metoden til å bevise påstander om bitstrenger, utsagnslogiske formler, lister og binære trær. Det det som det kraftige ved denne metoden, fordi matematisk induksjon bruker til å bevise påstander om naturlige tall. Og det vanlig standard matematikk. Men vi jobber med objekter som mye vakrere og mye mer generelle enn naturlige tall. Og så kan vi bruke denne metoden for å bevise egenskaper om dem, på akkurat samme måte som vi beviser egenskaper ved naturlige tall. Så vi skal snakke om induktivt definerte mengder, og vi må huske hva det og jeg har lyst til å komme med en analogi eller metafor som litt all right. For meg, jeg har en veldig sånn fysisk forhold til dette med induktivt definerte mengder. Og jeg ser nesten for meg dette som en sånn skrupanel. Altså, du bestemmer deg for hva basismengden skal være, og du skrur du litt. Jeg vil ha med 0 og 1 og noen tall og sånn. Og så kan du, har du noen andre sånne skruknotter som du, hvor du velger operasjonene som mengden skal være lukket under. Kanskje jeg vil ha den lukket under og legge til minus, jeg kan lukke under pluss, og vil ha litt rød og litt sånn. Og så renner det ut objekter etter hvert som jeg skrur. Hvis jeg skrur basismengden ned til 0, den inneholder ingenting, da stopper det. Da kommer det ingenting ut. Hvis jeg vrir den bittelitt opp, så det full trøkk igjen. Og hvis jeg skrur ned alle operasjonene på 0, så kommer det heller ingenting ut, bortsett fra det ene som, eller andre, eller kanskje alt som i basismengden, det kommer ut da. Og det kan være endelig mange eller uendelig mange. Men så skrur jeg bittelitt på en sånn operasjon, og så bare renner det ut igjen. Uendelig mye. Og her kan jeg være sånn operatør. Jeg kan drive og skru, avhengig av hva jeg vil ha ut fra denne maskinen. Jeg har nesten sånn fysisk følelse for dette med induktivt definerte mengder. At det et eller annet som vi gjør. Vi bestemmer hva som skal komme ut, og vi må skru riktig, eller så går det riktig dårlig av sted. Og når vi skal bevise ting om alt det som renner ut av denne, så vi nødt til å se på innstillingene her. Vi nødt til å se, hva var basismengden? Jo, det var 0 og 1. Ok, da må vi bevise noe om 0 og 1. Og hva var operasjonene? Å ja, det var sånn og sånn og sånn. Da vi nødt til å gå inn på akkurat de operasjonene og undersøke hva de gjør. Og alt avhenger av hvordan disse innstillingene Hvis man har skrudd alt dette på plass på en måte, så får man et sett, en induktivt definert mengde. Og har man skrudd det på en annen måte, så får man en annen. Så derfor så må vi gå tilbake og se på innstillingene. Det var det jeg ville si med den. Så la oss nå snakke om strukturell induksjon. Det en generalisering av matematisk induksjon. Ok, hva det vi gjør? I matematisk induksjon så benytter vi oss egentlig av den induktive definisjonen av mengden av naturlige tall. Og hva det? Det at 0 med, og at hvis noe med, så noe pluss 1 med. Det den induktive måten å definere naturlige tall på, eller den induktive måten å se på naturlige tall på. Nå skal vi generalisere matematisk induksjon, altså det å bevise noe ved matematisk induksjon, slik at metoden kan brukes for absolutt alle induktivt definerte mengder, ikke bare naturlige tall. Dette kalles strukturell induksjon, og en veldig kraftig måte å bevise noe på.
Så når det vi bruker denne metoden? Jo, vi bruker den når vi ønsker å bevise at alle elementene I en sånn mengde har en bestemt egenskap. Og på samme måte som med matematisk induksjon, så har et sånt bevis et basissteg og et induksjonssteg, og disse følger strukturen til den induktive definisjonen til punkt og prikke. Helt nøyaktig. Og her kommer definisjonen av strukturell induksjon, som bare en generalisering av definisjonen av matematisk induksjon. Så vi kan godt ha det I bakhodet som et konkret eksempel på strukturell induksjon. Så antatt en mengde induktivt definert. At vi har disse innstillingene som definerer hva basismengden og som forteller hva operasjonen For å vise at en påstand sann for absolutt alle elementene I den store mengden, så det nok å vise følgende. Det to steg. Det basissteg og induksjonssteg. Påstanden holder for absolutt alle elementer I basismengden. Dette steget kalles basissteget. Enkelt og greit. Du nødt til å vise at påstanden sann for absolutt alt som I basismengden. Det det. Og hvis mengden lukket under en operasjon, som gjør at x fremkommer fra x1, x2 opp til xn, uansett hva det Og nå gjør vi dette så generelt, som å si at hvis du har disse n elementene, og x fremkommer fra dem på en eller annen måte, så skal noe følge. Og dette kan da være, hvis vi har å gjøre med naturlig tall, så det n pluss 1-operasjonen. Hvis vi har å gjøre med utsagnslogiske formler, så operasjonen den som tar to formler og legger på et og-tegn mellom, og setter på noen parenteser rundt. Det en av operasjonene der. Eller som tar en bitstreng og legger på en null bak. Det en operasjon der. Så nå generaliserer vi det og snakker om alle mulige sånne operasjoner på en gang. Så, hvis mengden lukket under en sånn operasjon, og påstanden holder for alle de mindre elementene, en eller annen påstand holder for alle disse mini-elementene, om det et tall, eller formlene, eller bitstrengen, som du hadde før, så holder påstanden også for x. Dette da det vi skal vise. Vi skal vise at hvis påstanden holder for de mindre elementene, så holder det for det som større. Og dette steget kalles for induksjonssteget. Antakelsen om at påstanden sann for alle de mindre elementene kalles for induksjonshypotesen. Dette nøyaktig det samme som vi gjør I matematisk induksjon, men dette mer generelt. Hvis begge disse punktene holder, så kan vi ved strukturell induksjon konkludere med at påstanden sann for alle elementene I mengden. Vi sier I så fall at vi beviser påstanden ved strukturell induksjon på den induktivt definerte mengden. Det hele definisjonen. Det noen spørsmål til den definisjonen? Den veldig generell, og den dekker absolutt alle induktivt definerte mengder, uansett hvordan det definert, og uansett hvilke operasjoner den består av, så forteller den definisjonen hva det vil si å bevise noe ved strukturell induksjon på den mengden. Jeg tror igjen at dette noe som kanskje blir tydeligere og klarere når vi gjør konkrete eksempler. Men la oss ta et spørsmål først. Spørsmålet hva basismengden? Og svaret det kommer an på hvordan du har definert den induktivt definerte mengden. Hvis det naturlig tall du holder på med, så basismengden mengden som består av tallet 0. Hvis mengden de utsagnslogiske formler, så består basismengden av alle de utsagnsvariablene du bestemmer deg for å ha med der. Hvis det mengden av bitstrenger vi snakker om, så det de minste strengene som 0 og 1 som med der. Hvis det mengden av lister vi snakker om, så det den tomme listen og mengden, altså det mengden av den tomme listen som utgjør basismengden. Hvis det mengden av binære trær, så det det minste binære treet som utgjør basismengden, og det bare det vi kaller det tomme treet. Så I disse siste tilfellene så det bare en mengde med ett element I. I tilfelle med utsagnslogikk så det en uendelig mengde som utgjør basismengden, og I tilfelle med bitstrenger så det en mengde med to elementer som utgjør basismengden. Veldig ofte når vi snakker om formelle språk, så det mengden av ett element bare, og det mengden av den tomme strengen som utgjør basismengden. Så uansett hva den så må vi først bevise at påstanden sann for alle dem. Og så må vi bevise at påstanden sann for resten. La oss si du har en mengde da, som du har definert induktivt. Ved å skru på disse operasjonene, så skal du bevise at alle røde. Ok, skal bevise at alle røde. Hvordan gjør man det? Denne definisjonen forteller hva du skal gjøre. Først så må du bevise at alt inne I midten I den basismengden rød.
Ok, da må du undersøke. Og da det faktisk kun en måte å gjøre det på. Du må undersøke hvert enkelt element. Den rød, den rød, den rød, den rød, den rød, den blå. Oi, nei, da går det ikke. Over og ut. Men hvis du finner ut at alle der røde, så kan du gå til neste steg, og det det som induksjonssteget. Og da ser du på denne løken. La oss bruke den metaforen igjen. Og så ser du på et eller annet lag i løken der ute. Så undersøker du det laget. Lag nummer 10, la oss si da. Og der alt rødt inni der. Fint. Da du nødt til å se om det medfører at alt i det neste laget også rødt. Og det betyr at alle operasjonene ikke må bryte den rødheten. De kan ikke begynne å lage noe blått eller grønt. Alt bare rødt. Og da du nødt til å sjekke operasjonene, om operasjonene bevarer den egenskapen. Og hvis de bevarer den egenskapen fra steg 1 til 1 pluss 1, bam, da du ferdig. Da kan du si ved strukturell induksjon så må alt være rødt. Fordi vi begynte jo med noe rødt. Alt var rødt når vi begynte, og hver operasjon beholdte den rødheten. Ved strukturell induksjon så følger det at absolutt alt i denne konkrete mengden rødt. Og det en metode og en teknikk for å bevise at en egenskap sann for alle elementer på. Og den egenskapen kan for eksempel være at det rødt. Men det kan også være at høyden til noe mindre enn høyden til andre oppe i de andre delt på to. Det kan også være påstanden som man beviser sann for alle elementene i denne store mengden. Og hvis det en sånn kompleks påstand, så må man begynne da å sjekke, denne påstanden sann for absolutt alt inni der? Ja, sjekk, sjekk, sjekk. Alle var holdt for absolutt alle. Og så må vi også sjekke at denne egenskapen og denne påstanden bevares når vi går utover, på akkurat samme måte som fargen bevares i den metaforen. Så det en sånn bevaringsegenskap som vi beviser når vi beviser dette som kalles induksjonssteget. Og det vi skal bruke tid på nå å gi, jeg skal gi fire eksempler på bevis ved strukturell induksjon. Et bevis for hver av disse forskjellige strukturene som vi har definert. Men bitte litt om språkbruk før vi begynner. Jeg prøver å være så presis jeg kan når jeg bruker språket. Vi sier ofte ved strukturell induksjon på mengden av formler når vi gjør dette her. Men noen forkorter dette bare til å si ved induksjon på formler. Man sier ved induksjon på tall, når det matematisk induksjon, eller naturlig tall. Og så sier man for eksempel ved induksjon på formler, i stedet for å si det som står helt øverst der. Noen sier også ved induksjon på strukturen til formler. Hvis man da beviser noe om alle elementene i den induktivt definerte mengden av utsagnslogiske formler. Så disse formuleringene brukes om hverandre, men de betyr akkurat det samme. Det at en eller annen egenskap eller en eller annen påstand bevares når man går utover. Med den samme notasjonen som tidligere, hvor P av X står for påstanden, hvor X en plassholder. Så det en sånn forkortelse for å si at påstanden P holder for X. Så kan vi skrive de to stegene i et bevis ved strukturell induksjon på følgende måte. Basissteget, hva blir det? Det vil si at, PX sann for alle X i basismengden. Og da har vi nødt til å ta den sjekken. Har det elementet egenskapen P? Ja. Har det elementet egenskapen P? Ja. Og så fortsetter sånn. Og induksjonssteget, hvis vi skal bruke denne formuleringen og denne notasjonen for det, så vil det være at hvis P av X1, P av X2, og så videre opp til P av Xn faktisk sanne, ja. Og X fremkommer fra disse mini-X'ene, så må PX også være sann. Det en ekvivalent formulering av akkurat det vi så på forrige side. La oss se også på hvordan vi kan visualisere dette. Vi kan se for oss strukturell induksjon på følgende måte. Og nå skal jeg bruke IH, og det veldig vanlig å gjøre, som en forkortelse for induksjonshypotesen. Så bildet sånn her da. Det å bevise basissteget, det å vise at alt i midten i den induktivt definerte mengden, som nå visualisert som en liten sånn løk, har en egenskap. Det betyr at det viser at alle inne i midten her for eksempel blå, da, sånn som her. Og du er nødt til å vise at, og dette det som kalles induksjonssteget, og induksjonssteget at hvis alt i ett lag blått, ja, da må det følge at det neste laget også blått. Ferdig. Og det her kalles induksjonshypotesen. Det antagelsen om at alt i ett lag blått. Hvis vi har disse to tingene sammen, på hver sin side av ågetegnet der,
da kan vi konkludere om at hele greia blå. Dette gangen I et induksjonsbevis. Uansett om det matematisk induksjon eller strukturell induksjon, det denne bevaringsegenskapen som viktig. Og grunnen til at jeg snakker om det, det at dette en ekstremt kraftig metode for å bevise at noe sant for absolutt alle elementer I en mengde. Så basissteget på en måte å fargelegge det som I midten. Induksjonshypotesen alt som I ett av lagene, at det fargelagt, og induksjonssteget går ut på å bruke induksjonshypotesen til å vise at alt I det neste laget også fargelagt. Konklusjonen da at alt fargelagt. Så da jeg tok min mastergrad og min doktorgrad, så jobbet jeg med induksjonsbevis I 6 år. Jeg tuller ikke. Hver eneste dag, induksjonsbevis. I 6 år. Og grunnen til at jeg måtte det, at det faktisk den eneste måten du kan bevise noe om en veldig stor mengde som komplekst sammensatt på. Hvordan skal du ellers argumentere for at absolutt alt I mengden av utsagnslogiske formler, eller hva det nå har en eller annen egenskap? Hvordan skal du gjøre det? Så induksjonsbevis svaret på et sånt spørsmål. Hvordan skal du bevise noe om en uendelig stor mengde, som konstruert på en bestemt måte? Du kan ikke bare veive med hendene og si, det ser veldig sant ut, jeg tror det. La oss ta en kaffe, la oss gjøre noe annet. Så det en reell utfordring. Du har en stor mengde. Hvordan skal du bevise at alt oppi den har en bestemt egenskap? Jeg tror vi skal ta en pause nå. Dette fortjener 17 minutters pause. Så vi begynner igjen kvart over. Sørg for å få litt frisk luft. Og så tar vi 4 eksempler på bevis etter pausen. Sånn, da har vi hatt pause og tenkt over strukturell induksjon. Det noen spørsmål til det? Det noe jeg kan oppklare før vi fortsetter? Planen nå å gjøre 4 eksempler, og så vi ferdige. Da vi halvveis I kurset, og da fortsetter vi neste uke med førsteordenslogikk, som en generalisering og en videreføring av det vi har lært I utsagnslogikk. Det kan være lurt å repetere alt som har med utsagnslogikk å gjøre før neste forelesning, faktisk. Fordi absolutt alt kommer til å forutsettes kjent, og absolutt alt kommer til å bygge på det vi allerede kan. Igjen så dette kurset et sånt logisk byggverk, og alle bitene må på plass under. Det ikke korthus, fordi korthus veldig sånn skjøre. Man kan bare puste på dem, så faller de sammen. Dette et veldig solid byggverk, hvor det som I bunnen veldig, vi veldig nøye med å gjøre dette ordentlig. Så det går litt I bølger her. Nå vi på en sånn bølgetopp. Dette altså slutten av en rekke på 4 kapitler og 4 forelesninger om det å gjøre noe prosessuelt, da. Særlig med uendelige mengder. Ingen spørsmål? Da fortsetter vi. Der det et spørsmål. Flott! Ja, da var spørsmålet om dette bildet, fordi her så ser vi der en litt som prikk som fargelagt, og det symboliserer eller visualiserer at basismengden har en bestemt egenskap. Og så sier du at her har vi bare fargelagt ett lag, men så det noe som mangler her inne, liksom. Og her det også noe som mangler, og hva det egentlig dette visualiserer eller betyr? Betyr det at det som inni der ikke har egenskapen blå? Og derfor så vi et godt spørsmål. Det eneste denne blå ringen her symboliserer, at det det vi vet. Vi vet at I det laget så alt blått. Det som tilfellet inni her, det antar vi ingenting om. Og derfor så det fargelagt hvitt. Egentlig så kanskje burde det være litt sånn, kanskje grått eller vært et lite spørsmålstegn, men hvis det hadde stått et spørsmålstegn, så tror jeg kanskje det hadde forvirret mer enn det hadde oppklart. Så antagelsen om at ett lag blått gir deg at det neste også må være det. Og det visualiserer at operasjonen, den bevarer denne egenskapen. Eller at hvis påstanden holder for ett lag, så må påstanden også holde for neste lag. Så den sier, dette bildet sier absolutt ingenting om det som inni her. Og faktisk så det sånn at hvis ting gjort riktig, så alt inni her også blått. Så kunne du godt kanskje ha laget bildet sånn og sånn. Det ville også funket.
Dette en utfordring I hvordan visualiserer du noe på best mulig måte, og jeg har valgt denne visualiseringen for å si at det kun antagelsen om det laget du bruker for å da vise neste. Det viktig å være nøye når man bruker metaforer. Altså metaforer, analogier og bilder og sånn veldig bra for å bygge opp forståelse, men man må ikke bruke det feil. Så når jeg sier om transitivitet for eksempel, at hvis du går to steg, så skal du kunne gå det samme I ett. Da betyr ikke det at vi skal gå med kroppene våre fra en prikk til en annen og gå over piler. Det en metafor, en analogi for en eller annen prosess vi gjør, som egentlig mye mer presis og nøyaktig. Men jeg prøver å tegne sånne bilder for å gjøre det tydelig. Da. Men det viktig å ikke la de metaforene gå over styr, men det utrolig gode hjelpemidler. Så jeg vil også oppfordre dere til å lage deres egne metaforer for alle disse begrepene, så mye dere bare klarer I absolutt alle kurs. Jo flere måter dere kan se på et fenomen på, jo flere metaforer dere klarer å grave frem, jo bedre forstår dere fenomenet som dere forsøker å forstå, og som dere forsøker å forklare. Ok, så la oss nå gå I gang med disse eksemplene. Nå skal vi høre strukturell induksjon på bitstrenger. Og mengden av bitstrenger, hvordan de definert? Vel, vi definerte bitstrenger induktivt som den minste mengden, som inneholder 0 og 1, det basismengden, og som slik at hvis B med, så B0 og B1 også med. Det induksjonsstegene og operasjonene som vi lukker denne mengden under. For å da vise at en påstand sann for alle bitstrenger ved strukturell induksjon, så må vi vise basissteget og induksjonssteget. Basissteget, der har vi vist at påstanden sann for alle elementene I basismengden. At påstanden sann for 0, og at påstanden sann for 1. Induksjonssteget består av å vise følgende to deler, en for hver operasjon mengden lukket under. Og da det sånn at for alle bitstrenger B, så må vi vise at hvis påstanden sann for B, så den sann for B0. For det en operasjon som kan skje på bitstrenger. Så det operasjon som den mengden lukket under. Og for alle bitstrenger B, hvis påstanden sann for B, så må den også være sann for B1. Fordi det to operasjoner, så vi faktisk nødt til å vise begge disse påstandene. Vi nødt til å vise at hvis noe holder for B, så holder det også for B0. Og for B1. Vi kan godt dele de to påstandene og bevise de separat. Det viktige at vi beviser at egenskapen blir bevart. Vi definerte en funksjon V fra bitstrenger til naturlige tall på følgende måte. Så la oss gjenta den definisjonen. Vi sa at V av 0 lik 0, og V av 1 lik 1. Denne funksjonen går fra da mengden av bitstrenger til mengden av naturlige tall. Dette hva elementene I basismengden får for verdi. Vi kan tenke på V som en forkortelse for verdien til. Så verdien til 0 0, verdien til 1 1. Og så kan vi si at verdien til B0 lik 2 ganger verdien til B. Dette en rekursiv funksjon som vi kan tenke på som en funksjon som først regner ut V av B, og ganger resultatet med 2, og da får vi verdien til B0. Vi må også si hva funksjonen skal gjøre for alle bitstrenger som slutter på tegnet 1. Og da sier vi at du skal gjøre det samme, men du skal plusse på 1 I tillegg. Dette en rekursiv funksjon på mengden av bitstrenger. Vi kan nå regne ut at V av 1, 1, det da 2 ganget med V av 1 pluss 1. Og hva det? Det blir 3. Fordi 2 ganger 1 pluss 1 lik 3. Vi kan også se og regne ut at funksjonen returnerer det samme uansett hvor mange forekomster av 0 vi legger til på venstre side. Ved å eksperimentere litt, så kan vi se at V av 0, 1, 1 gir oss 3. Og V av 0, 0, 1, 1 gir oss også 3. Og det vi ser her en funksjon som faktisk gir oss verdien til en bitstreng, hvis vi tenker på den som et binært tall I totalsystemet. Og da spiller det ingen rolle hvor mange nuller vi har foran. På samme måte som 0, 0, 23 det samme som 23, når vi skriver 4 tegn etter hverandre. Så det virker som om V av B lik V av 0 B, og at denne likheten holder for absolutt alle bitstrenger B. Og det det vi nå skal bevise ved strukturell induksjon, som det første eksempelet på strukturell induksjon. Og nå lar vi P av B stå for påstanden V av B lik V av 0 B.
Og nå må vi passe på, fordi mengden av bitstrenger konstruert ved å legge til et eller annet på høyre side. Hvis vi har en eller annen bitstreng B, så kan vi legge til 0 og 1 på høyre side, altså bakerst, lengst til høyre, for å få en ny bitstreng. Det denne påstanden sier noe om, at hvis du tar en bitstreng B, og tar verdien til den, og sammenligner med verdien til det du får hvis du legger til 0 foran, altså på venstre side, så blir det akkurat det samme. Og det en ikke-triviell påstand, så den må vi bevise, og en måte å bevise det på å bruke da dette som heter strukturell induksjon. Så la oss nå bare huske hva påstanden Dette det vi skal bevise, at V av B lik V av 0B, uansett hva B står for. Nå kommer beviset. Vi skal nå bevise den påstanden for alle binære, alle bitstrenger skal stå der. Og grunnen til at jeg gjør det, at jeg skiller mellom bitstrenger og binære tall. På samme måte som vi skiller mellom et siffer og et tall i språkene våre. Altså en sekvens av siffer, 2, 3, 4, representerer et tall, 234. Så her skal det stå bitstrenger. Vi beviser nå at den påstanden holder for alle bitstrenger B ved strukturell induksjon. Så nå igjen så lar vi P av B stå for det som står der. Først må vi bevise basissteget, og det består av å vise at P av 0 og P av 1 sanne. Og det vi da må gjøre å faktisk sette inn 0 og 1 i påstanden B. Og da må vi se hva som står her. Her står det V av B og V av 0B. Da må vi sette 0 inn for B i begge de tilfellene. Og så må vi vise at det faktisk sant. Og hva får vi da? Vi får jo V av 0, for vi setter inn 0 for B der. Og så må vi vise at det blir lik V av 0, 0 da. Fordi det det vi får når vi setter inn 0 for den B der. Så hvordan gjør vi det? Vel, vi vet at V av 0 lik 0, og det hvorfor vet vi det? Bare for å sjekke at dere våkne. Hvorfor kan jeg skrive den likheten? Hva det som legitimerer at jeg kan skrive V av 0 lik 0? Jeg må alltid begrunne hver eneste likhet, ja. Det sto på forrige side, og hvorfor sto det der? Nettopp fordi det sånn V er definert. Så her bruker vi definisjonen av V for å si det. Og så sier jeg at 0 lik 2 ganger 0. Hva det som legitimerer at jeg kan si det? Vel, det egenskaper ved multiplikasjon og gange. Og det vi kjenner til egenskapene ved 0 og 2 og gange. Og vi vet at dette stemmer. Hvis du ganger noe med 0, så får du 0. Og nå det sånn at dette lik 2 ganger V0. Hvorfor det? Jo, det fordi 0 lik V0, og det har vi allerede argumentert for. Per definisjon så det sånn. Det som fint nå at det der lik V av 0, 0. Og nå har jeg laget en sekvens med likheter som begynner her med V0, som representerer V av B. Eller ikke som representerer, men som da V av B, hvor jeg satt til 0 for B. Så har jeg regnet meg bortover, og så her har jeg kommet meg frem til V av 0 B. Fordi det PB vi skal vise, og setter inn noe der. Så dette det ene basissteget, hvor jeg beviser at hvis jeg setter inn 0 for B, så får jeg noe som sant. Men da må jeg gjøre det samme for 1 også, fordi 1 også i basismengden. Og nå må jeg sette inn da 1 for B, og da får jeg at V av 1 lik 1 per definisjon av V. Og jeg kan da vise at det lik 2 ganger 0 pluss 1 ved vanlig regning. Og det som fint at det lik 2 ganger V av 0 pluss 1, fordi 0 her lik V av 0 der, per definisjon av V. Og det der nøyaktig det jeg ute etter. Og nå det sånn at jeg regner ikke på måfå den veien her. Jeg har en gullrot, og det den gullrota der. Det den dit jeg vil. Så veldig ofte når man regner sånne ting som det her, så begynner man i begge ender samtidig. Man begynner med V1, og så ser man, ok, per definisjon så det like 1. Hvor det jeg vil? Jo, jeg vil jo hit. Og hvorfor vil jeg dit? Jo, jeg skal vise at dette her sant når vi setter inn 1 for B. Og da må jeg skrive da 1 for B her, da får jeg V av 0, 1 her borte. Og så bruker jeg definisjonen av det, og da får jeg definisjonen av det, gi meg det som står der. Fordi jeg skal da ta 2 ganger det som står der av verdien til det, og så må jeg plusse med 1. Og så ser jeg, kan jeg få 1'eren der til å ligne på det som står der? Kan jeg bygge en bro mellom de? Og det nøyaktig det dette her gjør. Så veldig ofte når man skal bevise likheter, så begynner man med hver ende, og så ser man, går det an å regne seg mot hverandre på en eller annen måte. Og dette sannsynligvis det dere allerede har gjort mye når dere har regnet likheter. Men det gjør vi da i praksis her også.
Induksjonssteget det å bevise at hvis P av B er sann, så også P av B0 og P av B1 sanne. Og det induksjonssteget fordi det å vise at påstanden holder for da B, hvor jeg B en eller annen og da må det også holde hvor jeg legger til 0 og 1 bakerst. Da må jeg gjøre det da. Anta derfor at P av B er sann, og hva betyr det? Vel, det at denne likheten her holder for en vilkårlig bitstreng B. Fra den antagelsen så må jeg vise at noe annet holder. Og dette bare en antagelse, vi kaller den for induksjonshypotesen. Det at påstanden holder for B. Det at dette ene laget her har en bestemt farge. Og nå vi nødt til å være veldig nøyaktige. Nå må vi da vise at påstanden holder hvis vi legger til 0, og hvis vi legger til 1 bak B. Og da må vi bare gjøre det. Da må vi skrive ned hva P av B0 er, og hva P av B1 er, for det påstandene vi nå skal bevise. Så hva betyr det å vise at P av B0 er sann? Da må vi være igjen veldig nøyaktige. Vi må sette inn i det som står her, for dette påstanden som PB representerer. Og nå skal vi sette inn B0 for den. Og det som viktig at B1 her, det en plassholder. Så hvis jeg nå bruker dette symbolet for B, sånn, så skal jeg sette inn det samme her, og sette inn det samme her. Og det jeg har skrevet her nå B0. Så hva betyr det? Jo, da må jeg sette inn det i denne plassholderen. Og da får jeg, ved å se på det som står i denne firkanten, at jeg kan skrive det under her, V av B0. Ikke sant? For jeg bare setter inn for B i den plassholderen. Det er målet mitt, det da V av 0, for den kommer der, og så må jeg sette inn det som skal være i plassholderen, og det B0. 0, B0 står det der. Det får jeg bare å sette inn i den der. Nå satte jeg inn altså B0 i den der, og da fikk jeg at denne likheten her må holde. Og da jeg nødt til å jobbe meg i begge retninger, på en eller annen måte, for å bevise at de to like. Det målet mitt nå å bevise at de to like. Hva V av B0? Fordi det slutter på 0, så vet jeg at per definisjon så det 2 ganger V av B. Og hva vet jeg om V av B? Jo, jeg har antatt noe her. Jeg har antatt at det faktisk lik det som står der. Og det det som induksjonshypotesen. Så nå jeg akkurat der, og dette skjer alltid i induksjonsbevis. Jeg må kalle på induksjonshypotesen, jeg må bruke den et eller annet sted. Hvis dere gjennomfører et induksjonsbevis og ikke bruker den, så det sannsynligvis noe galt et sted. Og hvis jeg bruker den, så kan jeg bare erstatte det som står der med det som står her. Fordi disse her like. Og da gjør jeg det bare det sånn. Og så må vi tenke, hva det 2 ganget med V av 0B egentlig for noe? Ligner det på det der? For det hit jeg vil, ikke sant? Dette målet. Dette det jeg vil ha det til å være likt. Men hva blir egentlig V av 0B0? Jo, per definisjon så det 2 ganget med V av 0B, for det det som står her, og den nullen bare forsvinner. Men det akkurat det jeg ute etter. Så det faktisk sånn at dette likt, og da jeg ferdig, da jeg i mål. Så alle disse likhetene holder, den første likheten her holder per definisjon. Per definisjon så holder den. Denne her holder fordi jeg kaller på induksjonshypotesen, eller jeg bruker den, og denne her følger igjen per definisjon. Og da har jeg bevist at hvis påstanden holder for B, så må den også holde for B0. Og nå skal jeg gjøre det samme for B1. Og da fungerer det på samme måte. V av B1, det jo da 2 ganger V av B pluss 1, per definisjon. Induksjonshypotesen gir meg at jeg kan bytte ut det uttrykket der, med det uttrykket der, for det da det som står der. Og så vet jeg at det, per definisjon, det som står der. Og dette gir meg da at hvis påstanden sann for B, så påstanden også sann for B1. I begge linjene over så holder altså første og siste likhet som følge av definisjonen av V, og midterste likheten holder på grunn av induksjonshypotesen. Da kan vi si ved strukturell induksjon på mengden av bitstrenger, så følger det at V av B lik V av 0B, at det sant for alle bitstrenger B. Da lurer jeg på om det noen som har noen spørsmål. Her står det altså bitstrenger. Det hele beviset. Jeg har et spørsmål. Fint. Var det ingen spørsmål allikevel? Det angret seg.
Ok, spørsmålet var, jeg skjønner ikke helt hva to ganger noe gjør med hele greia. Og nå det sånn at to ganger noe, det her skal det fremdeles stå bistringer, det vilkårlig, altså det kunne gjerne vært noe annet. Men måten å definere V på, det å si at V av 0 lik, og så må vi ta et valg. Og da velger vi at V av 0 skal være lik 0. Og vi velger at V av 1 skal være lik 1. Og så må vi ta et valg hvis noe slutter på 0. Og da har jeg bare tatt et valg. Jeg har valgt at det skal være 2 ganger V av B. Hvis du hadde valgt at det var 3 eller 4 eller 80, så ville du fått en annen funksjon, en annen rekursiv funksjon, på bitstrenger. Da ville resultatet kanskje ha blitt annerledes. Så vi har nå bevist at hvis du definerer funksjonen V på den måten, så er det denne egenskapen som vil holde, så er dette en egenskap som vil holde for alle bitstrenger. Og den egenskapen jeg snakker om nå, det da det som står her. Vi beviser at den egenskapen holder for V, gitt måten V definert på. Så det avhenger av veldig mye. Det avhenger av hvordan bitstrenger definert. Det brukes hele tiden, for det definert for at 0 og 1 legges tilbake. Og den andre tingen det avhenger av, hvordan V definert på den mengden igjen. Og så går vi da til neste steg, som å bevise at hvis dette gjort på den måten, så vil den V ha akkurat den egenskapen på akkurat denne mengden. Så du ser at dette passer veldig godt sammen, men alt bygger på hverandre. Det bygger på hvordan ting definert. Først den induktivt definerte mengden, og så den rekursive funksjonen, og så beviser vi ting om den. Jeg vet ikke om det besvarte spørsmålet ditt. Jeg så at du hadde prøvd å rekke opp hånden flere ganger mens jeg snakket. Kommentaren var jeg tenkte at jeg kunne finne ut av det selv og ikke ta tiden. Men jeg respekterer det, men jeg vil også at dere skal spørre hvis noe uklart, i tilfelle jeg kan oppklare ting for andre som lurer på det samme. Så det bare å spørre. Ikke vær redd for å spørre om dette. Dette en sånn ting som krever øvelse. Jeg fikk noen spørsmål i pausen forresten om akkurat dette, og svaret var, som det veldig ofte du må se på definisjonen. Du må se på definisjonen av den induktivt definerte mengden du jobber med. Hvis du ikke kjenner til basismengden og operasjonene der, altså tillukningsegenskapene, så er du lost. Så det må være på plass. Og så må du ha på plass hvordan ting definert oppå den, og så kan du begynne å bevise ting. Da går vi videre til neste eksempel, og det strukturell induksjon på formler. Og igjen skal vi gjøre den samme øvelsen. Og mengden av utsagnslogiske formler, den induktivt definert. Da må vi repetere hvordan den definert. Og den definert med en basismengde som uendelig stor. Den inneholder alle bokstaver. P, Q, R, kanskje P1, P2, P3, og så videre. Og så det fire operasjoner. Det de som da tar to formler og setter sammen disse formlene med og, eller, eller pil. Eller som tar en formel og legger til ikke foran. Det de fire operasjonene. Dermed kan vi bruke strukturell induksjon til å vise at en påstand holder for absolutt alle utsagnslogiske formler. For å vise at en påstand sann for alle utsagnslogiske formler, så må vi vise basissteget. Og hva det? Jo, det at påstanden sann for alle utsagnsvariabler. Vi må vise induksjonssteget. Og det består av fire like viktige deler, og dette så viktig. Hvis påstanden sann for formelen F, så påstanden også sann for formelen ikke F. Og nå bruker vi ordet påstand på en litt sånn høyreordens måte sammenlignet med påstander i og utsagn i utsagnslogikk. Vi snakker om formelen F, at den har en egenskap, kanskje den grønn. Da må ikke F også være grønn. Det det vi viser her, det en metafor da. Så hvis vi klarer å vise at F har x antall symboler, så skal for eksempel ikke F ha x antall symboler. Det noe sånt på gang. Hvis påstanden sann for både formelen F og formelen G, så må den også være sann for konjunksjonen av formlene med parentes rundt. Tilsvarende for eller og pil. Når vi har vist disse stegene, disse fire stegene, så vi ferdig med induksjonsbeviset. Vi må selvfølgelig også vise basissteget. Basissteget og et tilfelle for hver operasjon tilstrekkelig. Nå skal vi bruke det til å løse et problem. Hvordan kan vi bevise at et uttrykk som står der ikke en utsagnslogisk formel? For der står det et uttrykk med to venstre parenteser, en Q og en og en P, og en høyre parentes. De fleste av oss vil si at
Nei, den der ikke gyldig, fordi den to venstre parenteser. Og så kommer jeg og spør, hvorfor ikke det? Kan det ikke hende at den, at den dukker opp et eller annet sted? Vi har definert mengden av, altså, mengden av utsagnslogiske formler induktivt. Kan det ikke hende at den dukker opp, kanskje i steg million, million og en, så plutselig popper den inn? Nei, vil du sagt da, den kan ikke det, fordi alt må ha en bestemt form og så videre. Men vi skal vise at det faktisk umulig, og det som regel mye vanskeligere å bevise at noe umulig, enn å vise at noe mulig. Fordi å vise at noe umulig egentlig noe universelt. Vi beviser at absolutt alle måter å prøve dette på feiler. Og det en mye sterkere påstand enn at noe faktisk mulig. Det kan være noen ganger både bedre og enklere å bevise en påstand som faktisk sterkere enn den vi egentlig ønsker å bevise. Og det jeg mener med sterkere at i dette tilfellet så kan vi for eksempel bevise at hvis et uttrykk har forskjellig antall venstre og høyre parenteser, så det ikke en utsagnslogisk formel. Ok, så nå må dere tenke dere at jeg har klart å bevise det, at hvis noe har forskjellig antall venstre og høyre parenteser, så det ikke en utsagnslogisk formel. Hvis jeg klarer det, så impliserer jo det at denne faktiske, konkrete formelen som står øverst der, ikke det, for det et spesialtilfelle. Og det det jeg mener med at jeg skal nå prøve å bevise noe som sterkere og mer generelt. Jeg skal bevise denne påstanden her i stedet for. Og så skal jeg gjøre et triks. Jeg skal ta det kontrapositive av dette. Og det at hvis noe faktisk en utsagnslogisk formel, så har det like mange venstre som høyre parenteser. Ser dere at det det kontrapositive? Så her står det i dette tilfellet, kan jeg for eksempel vise at hvis et uttrykk har forskjellige antall venstre og høyre parenteser, så det ikke en utsagnslogisk formel. Det kontrapositive av det det å ta negasjonen av det som står bakerst, og negasjonen av at det ikke en utsagnslogisk formel, at hvis noe en utsagnslogisk formel, så må det ha likt antall venstre og høyre parenteser. Det betyr bare å gå tilbake. Så først så står det, hvis noe har et forskjellig antall venstre og høyre parenteser, så det ikke en utsagnslogisk formel. Det det første som står. Og så sier jeg at ja, men det jo ekvivalent med det kontrapositive, at hvis noe en utsagnslogisk formel, så det ikke forskjellig antall venstre høyreparenteser. Med andre ord, det like mange venstre høyreparenteser. Så jeg tar negasjonen av det, det havner her. Og etter negasjonen av det, og det havner her. Det det vi kaller det kontrapositive. Så dette en sterkere påstand, og den har som konsekvens at den vi begynner med faktisk ikke en utsagnslogisk formel, fordi den har to venstre parenteser og en høyre parentes. Ok, så da skal vi bevise den sterkere påstanden ved strukturell induksjon. Så la oss nå gjenta det. Vi beviser at alle utsagnslogiske formler F har faktisk like mange venstre som høyre parenteser. Så bare for å være veldig nøyaktig, påstanden vi da beviser at holder for alle formler F, det denne fargen jeg snakker om. Så metaforen her at et eller annet objekt har fargen grønn, det nå at denne formelen har like mange venstre som høyre parenteser. Og nå vi et veldig komfortabelt sted, synes jeg da. Fordi da har jeg en induktivt definert mengde, som uendelig stor. Og så skal jeg vise at hvis noe oppe i den mengden, et eller annet sted, så har den like mange venstre som høyre parenteser. Det nå noe jeg skal bevise. Så hvis dere ikke hang med på det på forrige siden, bare slett alt det, og så begynner dere her med denne påstanden. Jeg skal bevise at en formel har like mange venstre som høyre parenteser. Det nå målet mitt. Det utfordringen. Jeg skal bevise det. Og da basissteget å bevise at alt inne i midten har like mange venstre som høyre parenteser. Så hvis F en utsagnsvariabel, vel, da inneholder den ingen parenteser, og da påstanden sann. Denne fargen som jeg snakker om, den har da har alle i denne mengden. Fordi de har like mange venstre som høyre parenteser. Og så induksjonsteget følgende. Og da får jeg et tilfelle for hver eneste måte å konstruere en ny formel på. Så anta at nå F da en formel på formen ikke G, så anta at påstanden holder faktisk for G. Og det at påstanden holder for G, det liksom at G har en bestemt farge, det det vi kaller induksjonshypotesen. Vi vet da om G at den like mange venstre som høyre parenteser, og da må vi bevise at ikke G, altså F, også har det. Vel, formelen F har faktisk like mange parenteser som G, fordi det å legge til et ikke-tegn foran gir deg ikke noe flere parenteser.
Så hvis det var 70 venstre og 70 høyre parenteser i G, så får vi ikke noen flere ved å legge til ikke foran. Så egenskapen blir bevart. Dermed holder påstanden også for da F som det samme som ikke G. Og nå lar vi F være på denne formen her, G ring H med parentes rundt. Og parentesen her jo helt essensielle, hvor den ringen står for enten og eller pil. Og så antar vi at påstanden holder for både G og H, så disse mindre formlene har da den egenskapen. Vel, formelen F da, som sammensetningen, har jo en venstre og en høyre parentes i tillegg til de som finnes i G og H. Så hvis G 5 av hver, og H 10 av hver, da, så vil det være 15 av hver totalt i G og H, og så får du da en venstre og en høyre i tillegg, så da får du 16. Men det er like mange, det er det som er poenget. Siden påstanden da holder for G og H, så holder den også for F. Fordi å legge til en venstre og en høyre, gir det ikke noe mer av den ene eller den andre, så denne egenskapen med at de må ha like mange blir bevart. Da vi ferdige. Da følger det ved strukturell induksjon på mengden av utsagnslogiske formler, at alle utsagnslogiske formler F har like mange venstre som høyre. Så dette viser hvordan vi kan bevise noe ved strukturell induksjon på mengden av utsagnslogiske formler. Du beviser at alt i basismengden har en egenskap, og at den egenskapen blir bevart. En direkte konsekvens av dette er da at denne formelen vi begynte med ikke er en utsagnslogisk formel, fordi den har ikke like mange venstre som høyre parenteser. Og vi har jo nettopp vist at det er sånn at alle utsagnslogiske formler F har like mange venstre som høyre parenteser. Den har ikke det, og dermed er den ikke en utsagnslogisk formel. Så dette var utsagnslogiske formler. La oss se på lister. Og igjen så er det nøyaktig det samme som skjer. Vi må vite hvordan de er definert. Vi bruker funksjoner på de mengdene som er definert rekursivt, og så beviser vi ting om dem. Så la oss repetere. Vi skriver noen lister med andre elementene i listen med komma mellom, og setter parentesene venstre og høyre utenfor. Og vi antar at denne funksjonen med to prikker tar to argumenter, et element i x og en liste l, og så gir det en ny liste ut. Det må legge da elementet x inn først i l. Og dette er en veldig interessant ting, fordi hvis du da tar A og legger inn i listen som består av B og C, så får du listen som består av A, B og C. Og vi ser at vi legger inn fra venstre. Når vi definerte bitstrenger, så la vi til 0 og 1 på høyre side. Og det er egentlig så går det litt ut på 1, men det er bare viktig å være klar over akkurat den definisjonen du har å gjøre med, da, for det er den du skal følge. Så jeg mener, vi kunne like gjerne gjort det på en annen måte, men det er viktig å huske på hvordan de faktisk er definert når du har valgt en definisjon. Så definisjonen av lister er da følgende. Mengden av lister over en mengde A, det er induktivt definert som den minste mengden, slik at den tomme listen er en liste over A. A kan for eksempel være naturlig tall eller tegn eller noe. Og hvis X er med A og L er en liste, så får du en ny liste med å legge X inn først. Det er den induktive definisjonen av mengden av lister. Og så kan vi bruke det til å definere rekursive funksjoner. Og en rekursiv funksjon som vi laget, det er å sette sammen lister. Og det var da denne plussfunksjonen. Og den tar to lister, for eksempel 2, 3. Så plusser du med 2, 8. Da får du listen som 2, 3, 2, 8. Sånn. Så den bare slår sammen to lister til en. Og en rekursiv måte å gjøre det på, det er å si at hvis du tar den tomme listen og slår sammen med M, så får du bare M ut selv. Og det er greit, fordi det er ikke noe i den listen til venstre. Og så er det denne litt sånne tekniske saken, hvor du tar en sammensatt liste på denne formen, og så tenker du, ok, den er sammensatt, det er interessant. For da kan du dele den opp i to. Du kan dele den opp i det som kom inn sist, og denne L-en. Og så kan vi først sette sammen L med M, og så kan vi legge til den X-en. Og det som skjer da, er at det som står til venstre for plusstegnet, det er det som jeg skriver under nå, det blir litt mindre, for det blir erstattet med L her, som er nå det som står til venstre for plusstegnet, og det blir litt mindre, og det er det som karakteriserer en rekursiv funksjon. Så dette var egentlig bare repetisjonen. Det er nå vi skal bevise noe om dette. Er dere klare? Jeg er fullstendig klar over at jeg har høyt tempo, men det er meningen da. Meningen er at dere skal følge med. Men jeg forventer også at dere rekker opp en hånd og spør hvis noe er uklart.
Ok. Nå skal vi bevise ved induksjon på lister at hvis du tar L og setter sammen tomlisten, så er det det samme som å ta en tomlisten og sette sammen L, uansett hva du har for en liste. Og mange vil si det der var teit, fordi det jo helt åpenbart. Og hvis du tar og setter sammen noe med den tomlisten på høyre side og den tomlisten på venstre, så blir det jo bare L. Og så sier jeg, hvordan vet du det? Og på det tidspunktet så må vi ha et bevis. Så enkelt er det. Vi er nødt til å bevise at dette holder. Og det kan vi nå bruke induksjonsbevis til å bevise. Og da er det to steg. Og dette er ikke en formel som dere skal bruke, eller en oppskrift. Dette er sunn fornuft. Det er sunn fornuft fordi vi har definert lister veldig strukturert innenfra ut, og vi har definert funksjonen veldig strukturert på den mengden. Og da må vi bruke de definisjonene til å finne ut av om denne egenskapen holder. Men et spørsmål først. Jeg er ikke helt sikker om jeg oppfattet spørsmålet korrekt. Jeg sier at ting bygger på hverandre, og spørsmålet ditt handlet litt om det. Fordi det vi antar her er hvordan ting er definert. Vi antar at en mengde er definert sånn og sånn, og at en funksjon er definert sånn og sånn, og så beviser vi at noe følger fra de antakelsene. Men jeg er litt usikker på om det var det du spurte om. Ja, ok. Tenk på det, og hvis du klarer å formulere et klarere spørsmål, så bare rekker du opp en hånd, så tar vi det derfra. Men alt baserer seg på antakelser. Antakelsen om hvordan mengden er definert, og hvordan funksjonen er definert. Så hva er basissteget? Vel, det er jo at L her oppe, det er den minste listen du kan forestille deg. At L faktisk er noe fra basismengden. Og det er at påstanden, og det er påstanden, det er da det jeg setter strek under nå, at den holder hvis L erstattes med den tomme listen. Da må vi faktisk sjekke det da, om det er sant. Er det sant at hvis jeg tar den tomme listen pluss den tomme listen, så får jeg den tomme listen? Det er sant. Fordi da får jeg L, i stedet for L så får jeg den, og det blir den tomme listen. Og her får jeg også L, og da får jeg den tomme listen. Så, og det er ikke bare fordi, det er fordi det er definert sånn. Hvis jeg går tilbake til forrige side, så ser vi at den tomme listen pluss M er lik M uansett hva M er. Og i vårt tilfelle så ble da denne M-en erstattet med den tomme listen her. Og i dette tilfellet så hadde den tomme listen pluss M der. Så begge de blir den tomme listen, og da er jeg ferdig. Og nå må jeg vise induksjonssteget. Så anta, og da, hvis noe, ok, hvis denne L-en her, ikke er den tomme listen, så må den være på den formen her. Det må være en sammensatt liste, og derfor har jeg skrevet ned det der. Det er nemlig de to tilfellene. Enten så er noe på den formen der, eller så er det på den formen der. Og induksjonssteget er da å vise at denne påstanden, det er den likheten som står der igjen. Det er alltid viktig å gå tilbake til hva påstanden er. Det er helt nødvendig når vi gjør induksjonsbevis. Det vil si at den påstanden der holder. Nå har jeg skrevet det på nytt da. Bare for å være veldig, veldig, veldig tydelig. Og det er, det er det vi kaller induksjonshypotesen. Det er at påstanden faktisk holder for L. Og nå må vi vise at påstanden holder for noe som er sammensatt. Så fra denne må vi da vise at påstanden holder for X satt inn i L. Og det vil si at vi skal vise at det som jeg streker under nå holder, dette her. For det er påstanden som står der oppe, hvor jeg har satt inn noe mer komplekst her enn bare L. Ser dere det? Fordi det som står her, det er noe mer komplekst, og det er det samme som står der, som er noe mer komplekst, det er nemlig at X er satt inn i L. Så igjen så er det denne løken. Vi har vist at en egenskap holder for de listene som er på et nivå, og så ser vi på hva er det som er tilfellet laget utenfor. Jo, det er tilfellet hvor jeg har tatt en liste fra laget innenfor og lagt til en X utenfor. Og på dette tidspunktet så er det nesten sånn som det er for tall. Det er faktisk bare regning. Men vi må huske på hva vi skal frem til. Vi begynner nå med å anta dette. Altså, vi begynner med et uttrykk på den formen. Og så skal vi gradvis komme oss til dette uttrykket her. Hvordan kan vi gjøre det? Og da må vi tenke. Altså, det er ingen annen måte å gjøre dette på enn faktisk å tenke. Vi er nødt til å undersøke hvordan kan vi komme oss fra det som nå står her, og komme oss videre. Er det noen som har noen forslag til det?
nå står vi her da, med et problem. Et matematisk problem. Vi har fått utdelt et uttrykk. Det det uttrykket der. Og så spør jeg, hva gir det oss? Hvordan kan jeg komme med fra det uttrykket til noe annet? Hva dette uttrykket lik? Ja. Så det du sa var, kan du ikke gjøre som du gjorde på forrige side? Flytte plusstegnet, kalte du det. Sånn at du får L plusset med den tomme listen i stedet for det som står der. Og det jeg helt enig i. Det et veldig godt forslag. Men hvorfor kan jeg bare gjøre det? Det en helt spesifikk grunn til at vi kan gjøre noe med dette uttrykket. Det fordi det symbolet som står der, det en rekursiv funksjon som presist definert. Vi har definert hva den funksjonen der skal gjøre når det som står på venstre side noe som sammensatt. Vi har bare definert noe, og når vi gjorde det, så hadde vi full frihet. Vi kunne gjøre hva vi ville. Og så valgte vi å gjøre en helt spesifikk ting. Og nå skal jeg skrive ned, jeg skal klikke, og det som kommer, det det valget vi gjorde. Jeg bare gjentar at det valget kunne vært noe helt annet, men vi har faktisk definert pluss til å gjøre noe helt spesifikt, og det det som kommer nå. Det det der. Så den likheten kommer ved punkt 2 i definisjonen av pluss eller sammensetning, fordi vi har valgt det sånn. Og grunnen til at det funker, og til at det faktisk en rekursiv funksjon, at her ser vi på argumentene til pluss. Det noe som stort der, og så det noe der. Og her, hva argumentene til pluss her? Det noe som litt mindre, og så det samme. Og fordi vi går fra noe til noe som litt mindre, så funker det. Det grunnen til at vi faktisk får en rekursiv funksjon når vi gjør det der. Så den likheten følger på grunn av definisjonen av pluss. Ikke noe annet, ikke noe magi. Det definisjonen av pluss som gjør at det der holder. Og nå spør jeg, hvordan kan vi komme oss videre? Her står det noe. Og nå det så fint da, for jeg har faktisk antatt at det noe, det det akkurat det som står der. Ser dere at de to ligner... Ok, nå skal jeg være veldig, veldig nøyaktig. Så, ok, jeg får spørre dere da. Hva kan vi gjøre med den der? Det som jeg sa for et sekund siden var litt upresist. Så hva kan vi gjøre? Ja. Du sa to ting nå. La oss bruke antagelsen, sa du, og la oss bruke definisjonen. Ok, så det du sa var at vi kan bruke antagelsen om at L pluss den tomme listen den tomme listen. Men det vet vi faktisk ikke. Det vi har per definisjon, det at den tomme listen pluss M lik M, hvor den tomme listen der. Men så, det jeg har lyst til å komme til, det at det som står inni her, vi har faktisk antatt at det lik det som står der. Og det tror det var også det du sa, for det var det du prøvde å si, for det antagelsen vår, og det induksjonshypotesen. Og de fleste induksjonsbevis, alle induksjonsbevis, kan jeg tørre å påstå, sånn at de bruker induksjonshypotesen på et eller annet tidspunkt. Så nå skal vi bruke den der, og erstatte det uttrykket som står der, med det som står der. Og da får vi dette. Og det nemlig at egenskapen faktisk holder for L, og da bruker vi altså induksjonshypotesen. Og nå kan vi bruke definisjonen av pluss, fordi den tomme listen satt sammen med L gir oss bare L. Det her vi bruker definisjonen av pluss, fordi pluss definert sånn at hvis du har den tomme listen der, så kan du bare droppe hele greia. Så det ved punkt 1 i den definisjonen. Og igjen så kan vi bruke den definisjonen en gang til, og legge den tomme listen til der. Og det igjen ved punkt 1 i definisjonen. Og da kan vi si, ved strukturell induksjon, så følger det at denne likheten her holder for absolutt alle lister L. For nå har jeg bevist at den holder for det minste tilfellet. Og jeg har bevist at hvis påstandene holder for L, som dette, så holder den også for å bruke strekkemetaforen litt, da, L pluss 1, som det å sette noe inn i en liste. Og fordi jeg har klart å bevise begge de tingene, både basissteget og induksjonssteget, så følger det at den egenskapen må holde for absolutt alle lister L.
Det dere må lese selv, det strukturell reduksjon på binære trær, men det fungerer på akkurat samme måte. Og da vi ferdige med kapittel 12 og fortsetter med førsteordens logikk neste uke. Takk for nå.